Da er vi tilbake etter reklamepausen. Ja, og vi stilte jo dette spørsmålet. Hvor mange år er til det her vært på lufta? Ja, og jeg tror vi skal ha med oss en innringer der, så vet jeg. Hallo? Hallo. Hvem er det stringer? Stian Bru. Stian Bru, hva er det? Ja, du vet ikke hvor mange år er til det her vært på lufta? 3 år. 3 år, det stemmer. Så du det på reklamen, eller visste du det før det? Ja. Du visste det? Ja, nå er litt før. Ja, det går. Du kan, skal ikke få noe, hva var det vært for noe nå? Har du noen premier til han, Erik? Nei, det har du nok ikke. Om du samler på frimerker? Nei. Pinn? Nei. Ingenting? Ja. Kan han få... Det er liksom et stort problem å ha. Kan han skje for? Han må ikke skje liksom. Du kan få et verdikort fra løpende video. Ja, det er takk. Ja. Og så kan du få lov å være med i terningkonkurrent hvis du har lyst. Sted! Ja? Men hvor kjenner du Michael henne fra? Jeg? Ja, han andre, eller du, eller? Eirik? Ja. Han var i årets serie i TV Rust, så kom jeg ned om her. Jeg kjenner ikke annet enn det. Ja, nå kan du få lov å være med i terningkonkurrent hvis du har lyst til det. Da begynner jeg med en sekser. Da går en fredag 9. En 4, det blir altså 13. En 2, 15. Det er litt lavere. Ja, det var litt lengre på han ikke funnet på en, eller så er det litt sånn. 2, det blir 17. Og så kom 1 av 1. Men det var jo altså på... Hvor er de siste 10 kastene da, tror jeg til. Jeg vil ikke få en sjanse til. Begynner med en 4. Og så en 5, 9. Og så en 1. Ok. Det mangler visst logo. Logo, hei, hei, hei. Ja, ok. Ha det da. Ha det. Så, vil du sende hilsen da? Ja. Ja, ja. Kom med deg. Må min hilsen da, da hun kommer nå. Åja, ok. Hallo. Hallo, ja. Ja? Hvem er det? Er det... Det er Stine. Stine, åja, ringer du inn igjen? Ja, jeg kan ikke ta meg igjen. Nei, vi har sånne regler, selv om jeg kjenner deg, så har vi regler, så det er bare lov å være med en gang. Ja, jeg har ikke snakket enda med timer nå. Ja, men du ligger jo på liste og ganske høyt oppi, har du ikke det? Nei. Nei, men du... Åja, null poenger, det var ikke så bra. Jeg skal ikke være med en gang. Det er en regel, Stine, det var sunn. Men sånn er det. Ja, om du lyfter i deg. Hva skal han bare Erik? Kan du ikke kan jeg ikke skal være med? Erik? Ja, men det er sånn, uansett hva Erik mener, så sier jeg at det er en regel vi har. Da, ja. Men det er jo en regel for at flest mulighet får komme igjennom. Ja. Så jeg tror ikke du kan være med, Stine. Men du kan ringe igjen neste uke hvis du har lyst. Ja, ja. Ja, ja. Det er jo snille. Nei. Du. Ja? Jeg synes dere kan ta med en brus her, så jeg var ikke en brus. Brus? Ja. Ja, det kan du få. Brus og refleks. Brus og refleks kan du få. Ja. Så tar du eller Ralf Erik, eller? Sett om det er med. Ja. Ja, vi skal gjøre det. Dere tar det med også. Ja, vi skal prøve å huske det. Nå er vi 3 stykker om det, så nå kan det være vi klarer det. Ja. Ja. Ha det stille. Ta med Linda snart. Ja. Ja. Prøv å huske på det. Nå er vi 3 om det, så nå går det greit, kanskje. Ja. Ja. Ha det. Hallo. Hallo. Hvem snakker du med nå? Det er Rune Elvekjør her. Rune. Elvekjør. Elvekjør. Elve. Elvekjør. Ja. Ja. Og du vil være med på terning direkte igjen. Ja. Begynner med en 6-er. Ja, det er kjempebra. Og da kommer en 4, så har du 10. Ja. Og da kommer en 4, så har du 14. Mhm. Da kommer en 2, så har du 16. Ja. Og da kommer en 5, så har du en 21. Ja. Og da kommer en 2, så har du 23. Ja. Og da kommer en 6, så har du en 29. Ja. Så må bare se, hva hvis du vil stoppe meg du nå sitte her med spillet, sånn som jeg alltid pleier å gjøre uten at de får sjansen. Ja, nei, men jeg får jo ikke noe med 29, nesten. 32. Ja. 35. Ja. 38. Ja. Ja, da har du altså 44. Ja. Ja, da kan vi en av en. Nei, Jone. Du får en sjanse til oss i minutter. Du må ikke se meg, Erik. Ok, da. Jeg stiller neutralt selv. Ja, det er bra. Jeg får ikke en sjanse. En av den var dårlig start. 3, ja. 4, 7. Ja. Ja, da kan vi en av en. Ja, du får ikke noe for det, da. Nei.
Nei. Men hva tid kan de andre komme og hente premien? For jeg ringer fra en plass der det er mange som vunner her. Det er ca. 10-16 i hverdagen, Elven. Ja. Ja, men hvor kan jeg hente det i dag? Jo. Du kommer nå i løpet av sendingen. I løpet av sendingen går det vel. Ja, hva tid slutter det da? Det slutter i 50 år. I 50 år, ja. Ja, er det å komme ned i 50 år da? Ja, er det ok? Ja. Godt nytt da. Ja, slik måte. Ja, ha det. Ha det bra. Ja, og nå begynner vi å gå, vi går tom for cola. Men vi har fått frimerker fra... Hvem var det vi har fått ifra? Stranger frimerker mynthandel. Stranger frimerker mynthandel. Har vi fått sånne små konflikter med en god del frimerker i? 100 norske frimerker i, som dere får i stedet for... I stedet for cola. Ja. Ja. Så det er en ny ting nå i stedet for... Ja. Der legger jeg til. Sånn. Og så kan dere ringe inn fremdeles 51 89 31 63 som står på skjermen. Men jeg regner med at linjen er fulle, men dere kan bare si hallo. Hallo. Ja, hallo. Hvem snakker du med nå? Espen Andersen. Espen Andersen? Ja. Har du vært med på konkurrensen? Terningsregn, ja. Ja. Har du vært med før i dag? Nei. Begynner med en 6 da? Ja, du var på 8. 8 og 6 og 14. Ja. Og så en 3 og 17. Jeg går videre. 17 poeng. 20. Du har vunnet refleks og også disse frimerkene som er nettopp snakket om. Ok, jeg videre. Du får en 4 og 24. En 5 og 29. Ja. Og så en 2 og 31. En 5 og det blir altså 36. Ja. Og den går, og så kjenner jeg gårde. 39. Skal du fortsette, eller? Ja. Videre. Ja. 44. Ja, videre. Helt sikker, Håren. Ja, bare videre. Så kom en og en. Ja. Men det var ikke juks. Det var ikke juks. Eirik juks ikke. Skal han få den en til, da? Siden jeg nytter, så får du den. Jeg får lov til det. Ok. Eirik er stille, alle. Vinner med en 3. Videre. 5 og 8. 5 og 13. Men en av. Nå kan du ikke få flere sjanser. Nå kan du sende hilsen der. Ok. Jeg sender hilsen opp til mor min, far min og resten av alle kjerte. Ok. Og alle elevene til tater ved skole. Ja. God. Ha det. Ha det, ja. Ha det. Hallo. Hei. Jeg snakker vel med nå. Lene mor, nei. Heidi Kvaløy. Heidi Kvaløy. Ja. Vet du ikke hva du heter? Ja, du vil være med i tarmeløken. Hei, ja. Det er derfor jeg ringer. Gjennom en fem år. Ja. Både en 2 og 7. En 4, det blir 10. 13. 19. Ja, det er enda et langt stykke igjen. Mhm. 25. 31. Neste sektor, ja. 33. 37. Jeg tror det kom en av en. Åh, kan jeg prøve en gang til? Ja, men det er første eller andre sjansen du hadde nå. Det var den første sjansen du. Men da skal du få en ny sjanse på siden av du. Det er en ny sjanse på det. En av. Det var dårlig. 4. 10. 16. Så kom en av en. Da er det vel stopp. Ja, det stopper for deg. Ja. Men jeg kan jo prøve igjen neste uke. Ja. Kan jeg klippe? Ja, klippe kan du da. Klippe til Linn Vassagel. Og så heter mor. Ok. Ja. Ja, greit. Ha det. Ha det. Hallo. Hallo.